Her bor jeg. Nå skal jeg lage meg kopp te. Driver jeg og øver meg på å filme meg selv her, er litt uvant. Jeg har i flere år jobbet som journalist. Og her sitter jeg ofte og jobber. Føler at jeg er en del av verden, selv om... selv om jeg sitter mye for meg selv og jobber. Jeg har fått en idé som jeg har tenkt å undersøke litt nærmere. Jeg har de siste årene skrevet mange reportasjer rundt forsvinningssaker og mennesker som blir sporløst borte. Og det som ofte dukker opp i forbindelse med dette, er politiets bruk av såkalte medier og klarsynte. Jeg har jobbet masse de siste månedene med å få tak i klarsynte, finne ut hvordan de jobber, kartlagt hva slags saker de har jobbet med, funnet ut masse om de forskjellige måtene de jobber på. Så jeg gleder meg veldig til å høre hva de har å komme med. Hva slags evner de har. Er det sånn at de faktisk har disse evnene? Ja, det blir inngangsporten. God morgen. Hva driver du med? Vi bare filmer deg litt. Vi skal lage film sammen da. Det hadde vært kult å bare få med litt av lærligheten din og litt av deg. Og... Yes. Ja, her har det blitt kjempefint, da. Ja, nå begynner det å bli ganske fint. Jeg er ikke helt ferdig, så bare... Jeg har drevet å filme litt selv. Vi lager ikke film om meg. Hallo? Nå så gjør jeg det. Ja, nå gjør du det, men det har vi faktisk ikke diskutert. Jeg har jo gjort masse, men jeg er ikke ferdig. Du ser jo kanskje det. Ja, så det er bra. Men ja, jeg skal vise deg. Drømmebad. Så har du jo toalett og vask og mulig. Det er jo fantastisk. Dusj, du da? Ja, det pleier å være det på bad. Skal den være sånn, eller skal jeg ta den? Ja, det gjør som du vil, da. Få den. Jeg har litt mye tro på at sånn at klarer ikke å klare å finne seg noe som helst. Nei, men det er jo det vi skal finne ut, da. De deler av meg. Det er jo bare sånn her, vi går rundt der basen, så kommer det en annen antagelse om noen fungerer her. Nei, det, vet du hva, du kan faktisk ikke si at det alltid er sånn, fordi veldig ofte så klarer de å finne ut av veldig mye rart. Ja, hva da? De klarer jo å finne frem til ting som ikke andre har klart, eller de klarer å finne frem til ting som andre har klart, og så klarer de å ta det videre. Det kan bli spennende, liksom. Ja. Men du må i hvert fall være nysgjerrig, det er derfor vi gjør dette her, sånn. Ja, men det er flott. Ja, det har jeg. Men det står på mail. Så da ringer jeg deg, så snart jeg får tid, og så avtaler vi noe da. Kjempefint da. Flott. Ok, takk. Hei. Det var en klarsynt. Enda en. En mann, faktisk. Han er eks-militær og etterforsker og klarsynt. Så det er jo egentlig ganske interessant. Kanskje han ikke har mobil etter han... Jeg har jo snakket med han før. Han har jo mobil. Det er akkurat like spørsmål som jeg tenkte. Død. Slutt. Prosjektet ditt er spennende saker. Ja. Følt litt med deg på nett. Ja, du har det. Ja. Skal vi si om du først har da klarsynte evner eller synske evner, så er det vanskelig å si hvor de begynner og hva det neste slutter. Nesten som en slags intuisjon da, eller? Ja, jeg tror intuisjon er kanskje et ord som flere vil forstå enn klarsyn. Altså, ja. Du har jo magefølelse. Det er jo ikke sånn at man ser her, det er jo ikke det. For min egen del, mitt klarsyn, eller min sansing, min oversanselighet, er et verktøy i tillegg til god gammeldags etterforskning. Ja. God gammeldags etterretning. Altså ikke i stedet for. Nei, nei. Det er spennende. Og det virker, og det skal vi ikke le av, for å bruke et sånt uttrykk. Da. Men har du vært med på å løse noen kriminalsaker ved bruk av dette, altså den kinetiske evnen din, så er det, kan jeg kalle det det, liksom? Altså, ja, det kan jeg kalle ja. Ja, det har jeg. Jeg har fått tips, som kaller det en følelse av tips, og retning i saker som jeg ikke kan forklare på noen annen måte enn den energien jeg har koblet på. Ja. Jeg har bevisst gått inn og søkt på måten jeg jobber på, og fått tips, retninger, som har ledet oss i retninger av nye bevis som har ført til oppklaring. Mm. Ja. Absolutt. Ja, se litt på hvordan det kjennes ut. Kan du få en liten demonstrasjon? Ja, jeg må jo nesten gjøre det da. Ja, jeg syns det. Det er bare han her sånn. Den leiligheten din, den
ditt forhold da, til den leiligheten mer positivt nå enn det har vært før en gang? Altså, det har skjedd noe her. Ja, så jeg har pusset opp. Er det noe sånt du mener? Ja, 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 for eksempel. Ja, da kjenner jeg at det noe mer positiv klang i det. Når jeg går inn og kjenner på din energi og ditt hjem og din hule. Og... Vil du ikke ha noe mer kritisk vinkling på dette? At du ikke kjøper det folk sier med en gang? At man, ja, men føler du at jeg har kjøpt det han har sagt nå? Det er jo ikke det handler om, men det må jo ha en viss, liksom, altså, jeg kan jo ikke bare med en gang si, ja, dette var noe tull, og han var en tulling, liksom. Jeg lurer på en ting. Mm-hmm. Vil du være med ut etter jobbet og ta noen kaffe? Er det en del av filmen? Er du med, eller? Ja, vet du hva, jeg tror faktisk det en veldig god idé at vi tar en kaffe og snakker om denne filmingen din, fordi at jeg har ikke sett den. Oi! Takk. Så kan vi bytte. Ja, te, fint. Oi, takk. Ja, jeg får bare hilse på deg, Thomas. Ja. Hei, Thomas. Det var en gammel mann som hadde forsvunnet. Da tok jeg faktisk kontakt med politiet selv. Det var sånn det begynte. For da fikk jeg en veldig sterk følelse. Så det er jo på en måte ikke alltid like offisielt da, at jeg, nei, det har jeg skjønt. Bidrar. Mm. Men, hva føler du om det da? Synes du det greit? At ja, men jeg forstår det. Har du noen gang vært redd? Har du noen gang følt frykt? Ikke ved å ha kontakt med døde mennesker, det har aldri skremt meg. På en måte godt og kanskje oppklarende. For da vet jeg at jeg kan hjelpe noen. Mm. Da kommer energi etter meg som drar meg mot mennesket. For at det noen som... Som ikke kontakter deg på en måte? Ja, det er ganske sånn... Jeg kan liksom sitte på en kafé og så får jeg en veldig sånn sterk... Oi. Men energi. Går du da bort til vedkommende? Hvis du føler at du har noe ja, i det, eller er du litt forsiktig? Jeg gjør av etter det, men du må være veldig forsiktig. Ja. Ja. Jeg får jo veldig sterk følelse av at når jeg var inne på det stedet, at du har en veldig god grunn for å jobbe med dette her. En personlig grunn. Er det lov å spørre om det? Eller kan jeg spørre om det? Du har en sorg i deg. Som du har hatt lenge. Ja, jeg ble litt satt ut. Men jeg hadde i utgangspunktet ikke tenkt at de undersøkelsene vi skal foretas har noe med min, mitt å gjøre. Men jeg skjønner da at du kanskje ikke vil blande private ting inn i jobben din. Det forstår jeg jo. Men jeg kan jo antageligvis kanskje hjelpe deg. Jeg har jo aldri opplevd det som du har opplevd selv. Mm. Men i forhold til de menneskene jeg har møtt opp igjennom, så når de først har tatt det steget, hvor de vil ha et svar, så har de fått det så mye bedre etterpå. Så det er vel ikke for å pushe deg, men da vet jeg liksom, det er min erfaring. Jeg har vel kanskje funnet ut at det ikke er det smarteste i verden å drive og filme seg selv når man har drukket rødvin. Hei, jeg heter Camilla. Camilla? Jeg snakket akkurat med min kjære mor. Jeg tror faktisk ikke hun spurte meg hvordan jeg hadde den eneste gang. Ok, det blir sånn skikkelig synd på seg selv greie. Det er ikke det som er poenget mitt. Poenget mitt er bare at jeg av og til...
Jeg bare lurer så jævlig på hvordan... Hvordan livet mitt kunne sett ut hvis ikke... Jeg må bare si at selv om man kanskje har en naturlig skepsis og sitte og høre andre på en måte fortelle om deg og ting som er dine, som om de kjenner deg, det er en ganske sterk opplevelse. Jeg tror det er helt umulig å ikke la seg påvirke av det, uansett hva slags historier man sitter inne med. Kanskje dette er en mulighet for meg å endelig få svar på noe som jeg har lett etter et halvt liv. Ut av byen. Jeg vil gjerne at du forteller om ho og om den dagen. Hva som skjedde den siste gangen du så henne. For det første, så for min egen del, så er jeg nødt til å finne ut om jeg overhovedet er interessert i å lette på det lokket. Og begynne å undersøke i forhold til Caroline. Jeg synes det blir litt sånn... Det blir kanskje litt voldsomt personlig. Det var virkelig ikke det som var mitt utgangspunkt. Du skjønner at det her blir veldig... det her blir jo en helt annen type film. Jo, men jeg føler at det kanskje hadde vært kult om filmen ble mer personlig. Altså sånn veldig, veldig faktadokumentar med talking heads og sånt. Det er liksom, det blir tørt da. Ja, altså jeg ser den. Jeg skjønner at det blir mer spennende. Du gjør faktisk da videoopptak av deg selv under ditt arbeid da. Du skjønner selv at det her er ikke noe man bare kødder med liksom. Når det blir så nært og personlig, det er jo... Nei, men altså, ok. Jeg skjønner det at det er et sånn sårt punkt, for det er... Ok, svårt punkt, det var å liksom, det er med, da har ikke jeg den samme kontrollen, ikke sant? Nå har ikke jeg, da føler ikke jeg at jeg har den samme profesjonaliteten som jeg trenger å ha til å lage en film. Det dreier seg om søsteren min. Da Caroline forsvant, så fikk vi inn et tips. Eller politiet fikk inn et tips. Hun ble observert, eller vi tror det var henne da. Noen ble observert. En jente som passer til beskrivelsen. På en parkeringsplass med en mann. Jeg har lyst til å teste Astrid litt.
Så jeg har lyst til å nå på en måte befare stedet og vise dere stedet. Og se om hun kan klare å komme fram til dette stedet, siden det er det eneste sporet vi har. Så litt av poenget er jo om, altså hvis hun klarer å finne fram til denne parkeringsplassen, så vet jo jeg på en måte at hvis hun sier vi skal gå innover der eller der, hvis hun kommer hit i det hele tatt, så er jo det... Ja, skjønner du? Det blir jo en slags test da, som gjør at jeg har noe å forholde meg til. Eller at vi har noe å forholde oss til. Når det ikke finnes spor, det er ikke noe å spore, det er ikke noe... Hun hadde ikke noe mobiltelefon, ikke sant? Det er ikke noe... Hvordan følte dere det med politiet og den... Og den innsatsen de gjorde. Altså, det blir jo veldig urettferdig, og det er jo ikke... Selvfølgelig, det er de man tar frustrasjonen ut på. Hvorfor i helvete kan det ikke komme noen svar? Men hvis de ikke har noen svar, hvis de ikke har noen som vet noe som helst, hva... Jeg skjønner jo, jeg også, som oppegående person, at hva skal de gjøre? Ja, men det er klart at jeg har vært mye redd. Hvis det skjedde med Caroline, hvorfor kan det ikke skje med meg, ikke sant? Du går jo selvfølgelig rundt og tenker at det er en mulighet. Så hvis noen blir funnet, selv om de er døde, selv om det har skjedd grusomme ting med dem, så har du et svar. Du får et svar, du kan lukke det igjen, liksom. Mens når noen bare blir borte, så får du ikke... Du får ikke lette fra deg, liksom. Det var jo mye politi, det var mye rådgivere, det var mange som ville godt. Når våren kom, så sa mamma og pappa at de ville ha ro. De trengte å begrave minnet til Caroline, og rådet fra politiet var at det var... En fornuftig ting å gjøre, i og med at de ikke hadde noen flere spor å gå etter. Jeg mistet vel på en måte kanskje mamma og pappa den dagen også. Hei, Camilla. Hei! Jeg beklager at jeg kommer til å forstyrre deg, sånn på den måten her. Men vet du om vi snakket i parken forleden? Ja. Jeg har noe informasjon til deg. Bedre prosjektet ditt som du er nødt til å høre på. Jeg tenker at når jeg kjente på din energi i parken, så var det det som var positivt. Men når jeg jobber mer med det her, så er det ikke positivt lenger, skjønner du, Camilla. Men hva mener du med det? Når jeg går inn og føler på energien av det prosjektet du holder på med, og den retningen som du nå har, så kjenner jeg sorg. Jeg kjenner lidelse. Og jeg kjenner tap. Det er jo en ganske sterk advarsel du kommer med. Kan du si litt om hvorfor du velger å komme med den, på en måte? Er det bare fordi du har kjent noen følelser? Altså, det er litt vanskelig for meg å forstå. Jeg tror det, Camilla. Fra den samtalen jeg hadde, ut fra det jeg kjenner, at du er et menneske som har en oppriktig intensjon med det du gjør. Du ønsker å skape noe og lage noe. Ja. Da kan det hende at du kanskje skal sette fokuset ditt, din oppriktige intensjon, på noe annet enn det sporet du nå er på. Jeg føler at jeg har fått disse tegnene for at jeg faktisk skal dra og finne ut noe mer, så det, du skjønner at det blir litt vanskelig for meg å forholde meg til at du sier at du har følt... Altså, all respekt. Lykke til med prosjektet, men... Jo, takk. En annen vinkling. Ja, jeg skal tenke på det. Ok, ha det. Ha det. Jeg er litt spent. Eller jeg er veldig spent. Ja, hva er det du håper en... Hvordan kan du fortelle deg? Jeg vet ikke om jeg våger å sette ord på hva jeg håper, men... Altså, dette har jeg lett et svar på i 20 år, så... Jeg vet ikke. Det blir spennende. Er du sikker på at du er på rett vei nå? Ja.
kan du ta inn der. Nei, bare kjør videre. Bare, du kan bare fortsette. Ja. Stopp, bare stå her. Stopp. Jeg ser henne ikke, men jeg føler at hun på en måte drar meg denne veien. Kjellene går gjennom denne skogen. Har han dratt henne gjennom her? Har hun ligget her? Har hun vært redd? Det er jo helt sykt at man kan... At noen kan bare komme og ta deg. Ta hele livet ditt, liksom. At noen kan bare komme og ta deg vekk. Hvis vi er interessert i noen svar, så må vi jo nesten godta hvis hun trenger, liksom. Hvis hun mener at hun får mer informasjon hvis hun får gå litt til. Ser hun ikke. Camilla? Astrid? Bare kom helt litt! Nei. Jeg har sånn... Hun var kaldt. Jeg kjente jeg ble så distrahert i sted. Jeg begynte å miste litt fokus på grunn av kamera og alle sånne ting. Nå så er jeg litt sliten da. Nei, du kan ikke dra hjem nå. Jeg har ikke klart å dra hjem nå. Nei, det er veldig synd altså, for jeg føler jo at vi nærmer oss ganske kraftig her. Da synes jeg det er viktig at vi fortsetter. Ja. Nei, men jeg kjenner jo liksom samtidig at jeg er litt pumpa. Dette her skjedde, da ble jeg liksom... Ja, altså. Åh, jeg tok det skikkelig over. Åh. Kan ikke du slutte å filme? Vi trenger litt hjelp. Jeg var jo veldig spent på dagen. Og det ble en veldig spennende dag. Mye mer enn jeg hadde trodd. Og at hun klarte å finne frem til den parkeringsplassen, det er ganske... Ja, da får jeg troen da, på at vi kan finne ut mer. Og jeg har ikke tid til at hun skal ha vondt i foten, så da er det bare å... Ja, jeg trenger at Astrid kommer seg på bena og blir med meg på videre utforsking. Altså, vi må jo snakke med henne. Hun ville ikke ta det på telefonen. Da må jeg treffe henne. Det må jo være her. Ja.
Jeg på et annet oppdrag, så... Ja, du sa det, så det var derfor jeg tenkte jeg skulle bare på minne om og så snakke med deg. Finner du noe her da? Jeg litt usikker, så jeg, ja, ja, akkurat. Ja, det var det jeg holdt på å finne ut av. Ok. Ja. Men ja, jeg ringte deg. Som jeg sa, så har jeg jo sett... jeg fikk et nytt syn. Mm. Jeg tør ikke å være med lenger. Det er et eller annet... Men bare la meg få snakke. Det er et eller annet som er... Jeg føler at det kommer til å skje noe forferdelig hvis vi fortsetter. Men du har sett et bestemt sted? Altså, jeg kan klare ikke å se helt hvor det er, men det er det jeg har sett. At det er forskjellige bygg eller bygninger da, i et område, et tun eller... Har du noen detaljer? Hvor er det? Hvor er det? Jeg vet at det er i området med var. Ja, det var jo det da med foten og alt. Ja, så det er i det området? Altså, jeg tror det er i området. Jeg har jobbet med Caroline nå på en måte, og så kommer dette her. Da tenker jo jeg at det helt klart må ha noe med henne å gjøre, og at det er meningen at vi skal finne ut av noe videre. Ja. På grunn av at du nå har fått noe konkret, da, eller hvis man kan kalle det det, men et sted. Ja, men det er bare at det er et eller annet med dette stedet. Altså, det er et eller annet nede, selve stedet som skremmer meg. Det viktigste for meg å si til deg nå, det er at du må ikke dra dit. Ja, jeg hører det. Jeg hører at du sier det. Men jeg er litt interessert i å i hvert fall finne ut om dette stedet finnes. Om jeg kan gå videre med det eller ikke, det vet jeg jo ikke. Hvis ikke du er med, så er det jo litt vanskelig å... Ja, så beklager det. Sånn jeg kjenner at dette her kan ikke jeg være med på. Mm. Det blir en sånn vane, da. At du snakker til kameraet når jeg opplever noe, det fungerer helt fint. Det er ikke den sperren på at det er et kamera, og nå skal jeg dele av mitt innerste. Det er bare en sånn... Det føles ut som en greie jeg gjør når jeg lurer på noe, når jeg bearbeider noe. Til begynnelsen så var du jo veldig motvillig, og hadde ikke noe sånn veldig lyst til å filme deg selv, men nå er det en dagligdags ting, rett og slett. Jeg tror... Det er ganske utrolig hvor fort man blir vant til det, da. Vant til å på en måte... Og nesten enda mer når du ikke... Når du filmer, på en måte. Ok, så du mener at det materialet du får når jeg ikke er der, det overgår Nei, det som jeg filmer? Nei, jeg sa ingenting om at det var bedre materiale. Det var ikke det jeg mente, men at det føles... Det er ikke den sperren på at det er et kamera, og nå skal jeg dele av mitt innerste. Det er bare en sånn... Helt sikkert en naturlig forklaring. Ja, jeg sa ikke at jeg ikke hadde det. Nei. Men... Nei, det bare, når det liksom begynner å låse bakgrunnen, så det bare så ut som du var redd, og så tenker jeg at det...
Ser du noen nede på veien, eller? Hva mener du om jeg ser noen nede på veien? Det jo... Nei, men ser du en skummel mann, eller hva du ser etter? Skjerp deg! Nei, jeg ser ikke for noen. Hun har blitt redd for et eller annet. Hun har sett et eller annet som ikke vi forstår. Og et ganske sterk ord hun brukte, men... altså... Hva vet jeg? Altså, hun har sikkert opplevd ganske mye rart. Da. Hvis du, kan du tenke deg selv hvis du har vokst opp med å kjenne på masse rare følelser du ikke forstår, og høre og se ting som ikke andre ser og hører? Altså, man kan jo skjønne at hun kan føle ting som ikke vi forstår. Men at det skal være noe ondt, og at vi ikke må undersøke, og den kjøper jeg. Det var ganske vått her, ja. Her et sted. Var det her du gikk opp? Det var her vi gikk opp. Et eller annet sted her. Jeg lurer faktisk på... Det er oppi der, ja. Ja, jeg mener det var opp her. Jeg tror det var faktisk rett opp der hun falt. Stasjon. Ja, jeg går litt sånn på feeling her. Så vi må jo finne en vei på et eller annet vis. Altså, det må jo... Jeg forestiller meg at det må være en slags åpning. Hva føler du da? Har du noe, liksom, har du noen ideer om kanskje det ser mer vei ut, kanskje den veien? Her er det noe. Her er det noe. Herregud, det er jo akkurat som Astrid forklarte. Jeg vil må komme oss inn i huset. Filmer nummerskiltet, for da kan vi spore opp eieren. Nei, det var noe som... Jeg fikk bare sånn skurring i bildet, jeg vet ikke hva det er for det. Man bare ser... Hva er kul? Jeg har en bilde. Ja. Det er ikke åpnet, da. Lukke vinduet. Ja.
Jeg bad. Bare stikke. Vi har sett alt nå. Nå vi på vei ut. Ja, men tror du det finnes en kjeller her også? Det var en sånn luke der nede. Hva var det? Gå inn og sjekk. Det hørte som du hørte. Det var det som smellet der som hjelpte. Det var døren. Farlig, det vet du ingenting om. Så ta med oss Astrid hit og... Astrid vil ikke ha noe med det å gjøre. Nå har vi funnet stedet hun snakket om, så vil du dra fordi at det skjer noe. Vi håpet jo at det skulle skje noe. Jo, men det her er så jævlig spuket at jeg vil bare bort herfra. Det er jo akkurat det vi har ønsket oss. Det gikk ned i beinmagen min, og det... Jeg vil ikke være her lenger. Jeg er like stor del av dette prosjektet som det du er. Ja, skal du trekke deg nå da? Nei, men jeg har hjulpet deg med det her sånn. Nå synes jeg at vi kan gjøre noe på mine premisser for en gang skyld. Nå har vi funnet noe som vi har lett etter. Vi har gått for å finne dette stedet. Vi finner et sted. Og så får vi i tillegg noe så spesielt som disse lydene og et eller annet med kameraet ditt. Og så skal du gå. Nei, jeg bare liker ikke å være her. Og jeg synes at vi kan... at vi bare kan dra. Hvor er vi på veien nå, Camilla? Nå har vi klart å spore opp eieren av campingvognen. Jeg har forsøkt å ringe på telefon, men der er det ingen som svarer. Det er en Per Gunnar Karlsen.
som står som eier. Jeg har en adresse på han. En annen adresse. Og dit er vi på vei nå. Hei! Hei! Jeg leter etter Per Gunnar Karlsen, ja. Flyttet inn her for 3 år siden, og da kjøpte vi av Per Gunnar Karlsen. Men han står fortsatt oppført som eier av... Ja, det ikke så forunderlig, for vi får post til han fortsatt. Så jeg tror han litt surrete. Altså, han har ikke giddet å melde adresseforandring, da. Nei, det veldig vanskelig å finne ut noe om denne personen, men det eneste jeg har klart å finne ut at han bor her, da. Men det gjør han ikke. Nei, det gjør han ikke, men... Vi har heller ikke fått tak i den nye adressen hans, så vi måtte sende posten videre til datteren hans i stedet for. Hanna Karlsen heter hun. Hanna Karlsen? Hanna Karlsen. Jeg sendte noen post til henne. Ja, et par ganger har jeg gjort det. Hallo? Ja, hei. Er det Hanna Karlsen? Jeg var ute i skogen her om dagen og gikk en tur. Og så kom jeg over det småbruket som jeg regner med tilhører din far. Fordi jeg prøvde å få tak i faren din, men han bor ikke der, har jeg skjønt. Nei. Og du har da på en måte ansvaret. Så det jeg har gjort da, var at jeg har vært i kontakt med mange klarsynte i forbindelse med min dokumentar. Altså, vi opplevde å høre lyder som var... Det var ikke, jeg snakker ikke om susende rør og gammelt treverk. Kjenner du deg igjen i noe av dette her? Nei. Nei, ikke det helt tatt. Nei. Mm-mm. Så du har aldri følt noen form for merkelige, uforklarlige energier? Nei. Jeg har behov for å se om jeg kan finne noen svar da, eller noen løsninger på et vis. Og det jeg ønsker fra deg er... En mulighet til å kanskje få lov til å gå inn og se. Så hvis det ikke bor noen der, så lurte jeg på om det var en mulighet for at jeg kunne få låne en nøkkel. Og dra og se en dag. Jeg skal tenke på det. Ja. Absolutt. Kjempebra. Men da kommer jeg til å ringe deg og så høre hva du har bestemt deg for. Så takker jeg for tiden din. Lykke til. Ja, takk skal du ha. Jeg må stoppe deg. Du må ikke. Vær så snill. Det kommer til å skje noe forferdelig. Vær så snill. Men hvis du velger å fortsette, så kan ikke jeg hjelpe deg mer. Og hvis ikke du vil høre på meg, så må du gå. Med en gang. Jeg var bare 12 år, og likevel så skal jeg leve med denne fucking skylden for... Jeg heter Camilla. Søsteren min, Caroline, forsvant når jeg var 12 år. Fordi jeg kom 10 minutter for sent for å hente. Midt på natten. Og jeg er våken igjen. Jeg har lyst til å kalle det drømmer, men samtidig så føles det ikke ut som det er en drøm. Men det er jo det der. Jeg våkner av at det er noen som følger etter meg. Jeg klarer ikke å se hvem det er, men det er noen som skal ta meg, og
Det er en sånn følelse av... Det er bare sånn ren frykt som bare sprer seg i hele kroppen. Jeg skjønner jo selvfølgelig at det har noe med alt som jeg har opplevd de siste dagene å gjøre, men det er bare så utrolig ubehagelig. Så, hva var det du ville fortelle meg? Jeg hadde lyst til å snakke om småbruket. Rett og slett. Jeg har bare vært der én gang, og jeg kommer ikke til å dra tilbake. Det var cirka et år siden. Jeg hadde nettopp overtatt det fra min far og skulle... tenkte bare sove der et par netter for å se hvordan det var, for å komme meg litt vekk fra byen, for frisk luft og alt det der. Den første natten så våkner jeg av en lyd. Klokken er sikkert sånn 5-4. Lyden blir borte, og jeg tenker at alt er greit, men så kommer den igjen. Nå er den sterkere, og jeg skjønner at det må komme fra kjelleren. Og der nede står en jente. En liten jente og ser på meg. Hvordan ser hun ut? Hun er cirka 10 år. Hun ser ganske alvorlig ut, men smiler så vidt. Langt hår. Sa hun noe? Hun sa ingenting, men hun... Jeg gikk mot henne, og jeg hadde lyst til å si noe til henne. Altså, hun bare sto der. Men i det jeg kom mot henne, så bare... rygget hun og ble borte. Hanna vil at jeg skal slutte, og hun... Det er helt klart at hun kjenner en sterk frykt mot dette. Hun vil at jeg skal slutte å undersøke, men det kan jeg ikke. Jeg må til bunns i det her. Altså, jeg kan ikke la dette ligge nå. Jeg er nødt til å få overtalt Hanna til å la meg få lov å komme og undersøke videre. Så nå må jeg bare... Jeg må rett og slett bearbeide henne. Hallo? Døra står oppe. Hallo? Hallo? Ok. Ah, her var det ingen. Du vil kanskje bli litt lettskremt, eller? Jeg tror kanskje jeg begynner å bli litt påvirket av alt rundt. Møtet med Hanna var kanskje litt sterkere enn...
driver du og følger etter meg? Hvorfor driver du og følger etter meg? Slapp av. Hvordan var her nå? Dere har to møter. Hva har dere snakket om? Hva snakker dere om på de to møtene? Hva mener du? Hvem da? Hva? Hun som var her akkurat nå. Hva snakket dere om? Vi snakket om ting som skjer ute på... Ute hvor? På et sted i skogen. Et sted hvor? Hvor? Hva faen er det vel? Svar på spørsmålet, så går dette mye lettere, sant? Slapp av nå. Jeg skjønner ikke hva du vil at jeg skal si. Hanna! Ja, flott. Hvor bor hun? Det står på blokka min. Jeg husker ikke hvor hun bor. Kom her. Sitt, det blir bedre. Camilla. Hør på meg nå. Vi gjør det på følgende måte. Jeg må snakke med Hanna, så går dette greit. Og kommer vi på svarer, Camilla? Kommer vi på svarer, så legger hun en beskjed. Vær det selv. Du trenger å si at hun må komme hit, så vi får snakke sammen. Hei, Hanna. Det er Camilla. Jeg glemte å spørre deg om noe veldig viktig. Det var kjempefint om du kunne komme tilbake. Hvis du kunne komme så fort som mulig, så hadde det vært kjempefint. Ok? Bra, Camilla. Slapp av. Det hjelper ikke. Svar. Svar da!
Jeg har fulgt med en stund, vet du, Camilla. Det er ikke vanskelig å finne du på sosiale medier. Det er ikke vanskelig å finne i hverdagen heller. Alt det fokuset jeg har hatt i alle de her årene for å passe på det. År etter år å passe på hva du skulle gjøre, hvor du skulle gå, hvem du skulle snakke med, hva du skulle finne ut av. Du kunne i hvert fall faen gjort det riktig den gangen da, hentet søstra di. Du har inspirert meg da. Jeg har forstått at du kanskje gjorde det her for å få litt closing i ditt liv. Da skal jeg ta over den ideen. Bruke film som verktøy for å få rydda litt i mitt eget liv. Men du skal få se noe. Skal du få se hva egentlig mitt liv ser ut for. Nå har jeg snakket med Hanna. Hun forteller at du har vært på småbruket. Det sa du ikke til meg. Jeg tenker du skal få den lufteturen her, Camilla. Det er ikke blitt så trangt. Klar for det? Litt luft? Ja, så stikk da! Oppå går det. Det er litt til.
Når varmen er å spille nå. Jeg vil ha varmen er å spille nå. Det var ikke sånn jeg hadde tenkt at det skulle gå. Men sånn ble det. Hanna visste for mye. Skjønner du hvor du er nå, Camilla? Du er mitt gamle hjem, skjønner du? Jeg har eid dette småbruket i flere år. Før jeg solgte det til Per Gunnar, far til Hanna. Vet du hvem som har vært her før? Camilla, skjønner du hvem som har vært her før? Si søsteren din sitt navn. Si søsteren din sitt navn. Si søsteren din sitt navn! Hvorfor møtte du ikke opp på skolen den dagen? Hvorfor havna din søster her? Min bror? Han var kanskje voksen i kroppen sin. Men han hadde barn i hodet sitt. I sitt hode tok han vare på din søster som du forlot. Og du som tok livet av Caroline den dagen. Ikke Robert. Jeg har jo sagt det klart og tydelig! Sett for helvete din! Er du helt sjuk, eller? Tror du at du kommer unna? Ja, spark og klor og fres. Du kommer ingen vei. Jeg beskytter min mor, min bror og min far. Ifra ditt svik.
Camilla? Hvor du? Camilla? Camilla? Camilla, hva er det for noe? Hva har skjedd? Det er Thomas, Camilla. Frank er død. Du er trygg nå.